it to your ears. Because you are dear friend. Yes. You are guide us. Hallelujah. You are fortress. You are the only one who died for us. Hallelujah. And this is the reason why we are here. Yeah. No man has brought us here. Only one man having a name which is above all names, that is the name of Jesus Christ. Yeah. Jesus, we need you. Jesus, yeah. Jesus, someone needs you amen. Here. Amen. Jesus, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yeah. Yeah. Oh, yeah. Ja, det var sånn det var, ja. Ja. Sånn. Da tror jeg at vi er sånn cirka i vater. Ja. Er du bibelklar? Ja. Ja. Ok. Da skal jeg først ta deg med til Apostlenes gjerninger. Kapittel 11. Nei, 10. Unnskyld. Kapittel 10, Apostlenes gjerninger. Og så skal jeg vri litt på et vers. Er det greit? Spørs. Vers 38. Der står det i min bibel. Og taler om at Gud salvet Jesus fra Nazaret med den hellige ånd og kraft. Han som gikk omkring og gjorde vel og helbredet alle dem som var underkuet av djevelen, fordi Gud var med ham. Det er det det står, sant? Nå vrir jeg, følg med. Og taler om at Gud salvet Tormod med den hellige ånd og kraft. Tormod som gikk omkring og gjorde vel og helbredet alle dem som var underkuet av djevelen, fordi Gud var med ham. Ser du det? Taler om at Gud salvet Rutt med den hellige ånd og kraft. Og hun gikk omkring og gjorde vel og helbredet alle som var underkuet av djevelen fordi Gud var med henne. Fordi Gud er med oss. Jesus sa, vi kan gjøre de samme tingene som han, fordi Gud er med oss. Ja. Jesus bor i oss. Vi er Guds barn. Vi har som oppdrag å gå rundt og gjøre vel og helbrede alle som er underkuet av djevelen. Hvorfor? Fordi Gud er med oss. Immanuel, Gud med oss. Vi er så forsiktige. At vi ser ikke at Gud har tro på oss. Han tror på deg. Han tror at du er i stand til å gjøre alt som han ber deg om. Fordi han har sagt at jeg skal gi deg kraft. Når min ånd kommer over deg, så skal du kunne gjøre hva som helst. Og tenk, åh, ja, det er sånn herlighetsteologi og sånn. Ja, halleluja for herligheten. Jeg vil ha masse av Guds herlighet. Dette er sannheten. Sannheten er at Gud er med oss. Han har ikke forlatt oss. Han sa, jeg skal ikke etterlate dere faderløse. Jeg skal aldri forlate dere. Jesus har aldri forlatt oss. Gud er med oss. Og når Gud er for oss, hvem eller hva kan da være mot oss? Ingenting.
Ikke engang sykdom kan være imot oss. Ingenting kan hindre oss, fordi Gud med oss. Og han har valgt det helt frivillig. Ikke fordi du var flink, ikke fordi jeg var flink, men fordi han elsker oss, og han har tro på oss. Så han har salvet hver og en av oss. Fordi Gud med oss. Gud i oss, og så det blir sånn, du må hamre det inn og banke det inn til det slutt, så på et eller annet tidspunkt, så detter den mynten ned, skjønner du? Og den onde, han vil ikke at du skal forstå hva Gud har lagt ned i deg. For den dagen du forstår hvem du i Kristus, så blir du ustoppelig. Den dagen jeg forstår det, jeg påstår ikke å forstå det helt, men jeg strekker meg ut. Og jeg strekker meg ut, og jeg strekker meg ut. For sannheten står i skriften, ikke i mitt hode. Ikke i min følelse, ikke i min erfaring. Guds ord alltid sannhet, og det det vi strekker oss opp til. I stedet for å dra ordet ned på vårt erfaringsnivå. Gud Gud. Vi mennesker. Og vi forsøker å dra Guds ord ned så vi kan forstå det. Så vi kan lage teologier om hvorfor Gud ikke svarer på bønn. Står ikke noe i Bibelen om hvorfor Gud ikke svarer på bønn? For han har åpnet alle dører. Han har satt alle dører helt åpne og sagt, kom inn! Ta, et, forsyn deg, alt ferdig! Og alt gratis. Halleluja. Alt gratis. Takk, Jesus. Du vet at da Jesus døde på korset, så skjedde det jo helt vanvittige ting. Altså, det var jordskjelv. Folk kom opp av gravene. Det var mørkt i 3 timer. Det var voldsomme ting. Og mens dette pågikk, så var det en høytid hvor alle prestene var opptatt med å gjøre alt klart, for det var påske. De var opptatt med å gjøre de tingene de var vant til å gjøre. Og midt i det her, jeg vet ikke om du kan se det for deg, i tempelet, på tempelhøyden, der prestene gikk med sine fine drakter og gjorde alt klart, så hører de en lyd. Og den lyden, den må ha vært høy. De hører noe som revner. Og den lyden, når den nådde ørene og hjertet, så tror jeg de skalv. For dette forhenget, som var et skille som menneskene ikke skulle komme inn i det aller helligste, det hadde de passet på i årevis. De bytta på stadig sånn at det ikke skulle bli ødelagt. De stelte det, de vasket det. De hadde en sånn spesiell... for man hadde ikke lov å gå inn der for å holde det rent. Så inn over så var det et rom, og så ble de senket ned inn i det aller helligste. I sånne spesielle kurver ble prestene senket ned. Med ryggen til det aller helligste. For å stelle med dette forhenget. De hadde brukt masse tid på å stelle med dette forhenget, for at det var viktig at det ble, at det var tett, og at ingen hadde adgang. Det sies at dette forhenget var minst 12 meter høyt. 12 meter. Det høyt, da. Og plutselig, midt i alt det her, mens presten opptatt med sitt, så hører de en ord, en lyd av at det begynner å revne. Kan du tenke deg for en panikk? De
Tenk, de løp sikkert rundt I draktene sine. De dro kanskje til og med opp kjortelen for å få løpt fort nok, for å få tenkt, hva skjer? Og jeg kan tenke meg flere av dem sikkert samlet seg rundt dette forhenget også, og så, og var vitne til, at plutselig så spjærer dette forhenget fra øverst. Og hele veien ned. Av noe de ikke kan se. Tenk for en lyd. 12 meter minst med forheng som spjæres totalt. Det voldsomme krefter når Gud åpner dører, altså. Det voldsomt. Dette Guds vilje. At den døra for alltid skulle være åpen for oss til å få adgang like inn I det aller helligste. Der Gud I hans nærvær, I hans kraft, der alt finnes. Gud har bestemt at du skal ha adgang til ham 24 timer I døgnet. Og du kan komme når som helst, på hvilken som helst måte. Du kommer på blodets grunn. For Gud har banet veien like inn I hans hjerte, inn I helligdommen. Kan du tenke deg for et oppstyr det var? For alle de som forsøkte å hindre mennesker å komme inn til Gud. Mens Gud sa nei, nå det slutt. Alle skal få avgang til alt som jeg har. Han gjorde det for deg. I det Jesus ropte ut, det fullbrakt. Så revna på en måte Jesus forhenget også et bilde på Kristus som ble revnet som en døråpning rett inn til far. Vi har adgang gjennom forhenget. Vi har adgang til det som bak forhenget. Vi har adgang inn I det usynlige. For å hente det inn I det synlige. Og Jesus sier, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Jeg har åpnet døra. Alt mulig. Og jeg tenker, Solfrid, du jo gal som forkynner det her, fordi at det jo hjelp. For jeg kan jo ikke gjøre noen ting, men jeg vet Jesus her, og himlen åpen. Forhenget har revnet. Det ikke noe hinder mellom deg og Gud. Ja, men du vet, jeg har gjort det, og jeg har gjort det, og jeg har gjort det. Og det finnes bøker opp og ned og I mente. Om alt du skal gjøre for å få bønnesvar. Men Jesus han sa bare, kom til meg. Ja. Han sa bare, kom. Han sa ikke at du måtte gjøre så masse greier. Han sa du bare, kom, det gratis. Han sa ikke, løp til den og den predikanten. Han sa, kom til meg, sa han. Alle dem som kom til ham opplevde å bli helbredet, å bli satt fri, å få en forandring I livet. Alle som kom til Jesus. Men disiplene var litt sånn, kom, si, kom, sa. Alle som kom til Jesus, det bare I Jesu navn. Det bare I hans kraft. Det kun for Jesus. Det bare Jesus som helbreder. Og det Jesus du skal søke. Altid. Veien så åpen som du kan få den. Det ingen hindringer. Annet enn mellom øra våre. Vi tenker, jeg ikke bra nok, jeg ikke god nok, jeg burde be mer, lese mer, faste mer, holde på alt sånt. Men I Guds øyne så har han brukt all sin energi for å si, døra åpen. Kom, ta, et. Ta det selv. Grip det med begge hender. Alt mitt ditt. Himmelen åpen. Og det det. Altså, jeg kan jo komme med mange utlegninger. Jeg om duskene på kapper og jeg vet ikke alt forskjellige greier. Men eneste viktigste budskapet jo det at Jesus har sagt, jeg veien.
Jeg veien til din helbredelse. Jeg veien til ditt bønnesvar. Jeg veien. Og jeg sannheten. Og jeg livet. Og alle de som kommer til meg, sier han. Kom til meg. Gå til Jesus. Og så må ikke vi stå i veien for hverandre. Og hindre hverandre. Frelsen gratis. Bønnesvaret gratis. Alt som Jesus har. Hellig ånds dåp. Alle gavene, alle nådegavene. Alt gaver. Gratis. Så sier ja, men hva med synden vår da? Synden at de ikke tror på meg, sier Jesus. Jesus han sa, tror dere at jeg kan gjøre dette? Husker du det? Tror dere at jeg kan gjøre dette? Det det vi skal tro på. Tror du at Jesus kan gjøre det du ber han om? At Jesus kan altså? Ja. Ja. Det det han lurer på. Og så kan du få lov å si, kanskje til og med noe så, kan si, ja, jeg tror, hjelp min vantro. For der har vi en liten baug. Ja. Og det, vi må en liten tur innom den altså, fordi at den synes jeg var så utrolig, den noen har hørt jeg har nevnt det før. Men skal vi se, vi skal til vi skal til Matteus. Ja. Jeg håper at jeg bare skal på en måte være så voldsom at alle argumenter du kommer med, de skal jeg bryte ned i Jesu navn. Med Guds ord, med Guds sannhet. Jeg føler at himlen så stengt. Nei, himlen åpen. Den ble åpnet over Jesus den dagen han ble døpt i Jordan. Og himlen åpnet seg, og Guds ånd kom ned over ham som en due. Og den har ikke blitt stengt siden. Og når Jesus døde på korset, så står det han bana en vei like inn i helligdommen. Prestene forsøkte å sy igjen pleddet. Men det går ikke. For Jesus har åpnet den veien. Matteus, kapittel 17. Her har Jesus først vært oppe på forklarelsens berg og blitt herliggjort framfor gutta sine. Og så kommer de da ned ifra fjellet, og da det oppstyr. Da det noe som skjer. Da det disse andre disiplene som var igjen, de har prøvd å helbrede en gutt, og det har ikke gått så veldig bra. Så fra vers 14 så står det, da de var kommet til folkemengden, kom en mann fram til ham og falt på kne for ham, og sa, Herre, forbarm deg over sønnen min. Han månesyk og lider ille, for ofte faller han i illen og ofte i vannet. Jeg brakte han til disiplene dine, men de var ikke i stand til å helbrede ham. Da svarte Jesus og sa, Å, du vantro og fordervede slekt, hvor lenge skal jeg være hos dere? Hvor lenge skal jeg tåle dere? Før ham hit til meg. Og Jesus truet ham, og den onde ånden for ut av ham, og gutten ble helbredet fra samme stund. Da disiplene ble alene med Jesus, gikk de til ham og spurte, Hvorfor kunne ikke vi drive den ut? Han sa til dem, For deres vantros skyld. Sannelig, sier dere, om dere har tro som et sennepsfrø, kan dere si til dette fjellet, Flytt deg herfra og dit, og det skal flytte seg, og ingenting skal være umulig for dere. Men dette slaget farer ikke ut uten ved bønn og faste. Dere har hørt dette før. Bønn og faste. Dette slaget. Nei, dette umulig, kjære menighet. Den typen sykdom som du har, den umulig. Vi må ta litt bønn og faste, dere. Det viktig. Ja. Det denne slags demonbesettelse. Går ikke ut uten ved bønn og faste. Men det Jesus sier?
Är det det han säger? Rätt för så säger han detta här med den tron som sennepsfrö, den har vi ju. Har vi inte det? Jag ska läsa lite mer sakte. För det första så står det i vers 17 så säger han för han hit till mig. För människor till Jesus. Inte till dig själv. Inte till din gave, inte till det du kan och vet, för alltid människor till Jesus. Och så står det där att Jesus trut ham och den onda anden for ut av ham och gutten blev helbredet från samma stund. Halleluja. Mirakel. De förde ham till Jesus och då skedde miraklet. Och så kommer disciplinerna då. Och de gjorde det som var riktigt. Istället för att skriva böcker om varför de inte fick bönesvar. Vi måste skriva bok upp och ned, vet du, om varför man inte får bönesvar. Och alla köper dem. För det lurer vi ju fælt på. Men det de gjorde, de gick till Jesus för att spørre. De gick rätt till kilden och sa, varför kunde inte vi? Vad skedde nu, Jesus? Vad är problemet? Och svaret, du spurte jo han da, hvorfor kunne ikke vi drive den ut? Han sa til dem, for deres vantroskyld. Utropstegn. Og så kommer dette med sennepsfrø da, som forvirrer oss fullstendig. Men svaret til Jesus, det er jo det at det er vantroen som er problemet. Det är det som är svaret, är det inte det? Det är det det står. Och så hoppar vi över detta sennepsfrö då, för detta kan du. Och så ser man detta slaget farer inte ut utan med bön och faste. Detta slaget var vantro, ja. Det är vantron som försvinner med bön och faste. Skulle något vara omöjligt för Jesus? Skulle något vara omöjligt för oss? När han har sagt att allt är möjligt och så säger han plötsligt att ingenting denna typen här, den är omöjlig dere. Allt är möjligt, men denna typen här, då ska vi liksom ha lite extra. Det stämmer inte det, vet du. Hvis du verkligen ser vad det står här, så står det att denna typen vantro drives inte ut utan bön och faste. Och vad är bön och faste? Bønn og faste, det er å være sammen med Jesus. Det er når du legger vekk telefoner og Facebook og duppedingser og nyheten eller strikketøyet eller hva noe enn du holder på med og sier, vet du hva? Jeg vil bare være sammen med deg, Jesus. Jeg vil at du skal lære meg og vise meg og forklare meg. Jesus, vis meg din herlighet. Gi meg nøklene. Lær meg. Bønn og faste handler ikke om hvor mange kaffekopper du kan eller ikke kan drikke. Eller hvor mange brødskiver du kan spise. Om du skal faste fra morgen til kveld, eller om du skal faste i 40 dager. Det er ikke det som er bønn og faste, for det er ytre gjerninger. Det er du som prøver å gjøre deg fortjent til en gave. Men, kom ikke og si deg at Solfrid ikke tror på bønn og faste. Jeg tror på bønn og faste. Jeg tror på den typen hvor du faktisk kutter ut ting over en tidsperiode, men du snakker med Jesus om det først. Og så legger han det ned i hjertet ditt på hvilken måte du ska kunna få lov till att lägga något till sides för att vara sammen med han. Och det står om bön och faste att du inte ska göra det för att på något sätt, åh, så flink jag är, åh, se, jag är så sulten och jag är så bleik och så tynn och jag är skälven och allt sånt. Du ska göra det privat inför Jesus. Du ska inte rose dig av det, du ska inte bruka tid på det, du ska faktiskt, det är en privat sak.
Og ja, jeg har fasta i 21 dager, fordi Jesus ba meg om det. Jeg hadde aldri klart det, ellers er jeg alt for glad i mat. Når Jesus ber deg om det, så får du kraft til det. Og da har det en hensikt. Og hensikten er at du bare blir mer kjent med din frelser. Og hvor du kommer inn i dette her hemmelige stedet som heter lønnkammeret. Hvor du stenger alt annet ute. For å søke ham. Og når du gjør det, så vil du finne skatter som er skjult på lønnlige steder. På engelsk så heter det mange ganger som man kaller det for the secret place. Det hemmelige stedet. Og det er der hemmeligheter åpenbares. Gud kaller sitt folk inn på det hemmelige stedet. I lønnkammeret. Innenfor ham. Og der, med et møte med Jesus, så forsvinner all vantro helt av seg selv. Dette slaget. Jeg kjemper med det mange ganger fordi at jeg tenker, ja, Gud kan og Gud vil. Men vil han bruke meg, og vil han gjøre det nå, og alt det der greiene der som sikkert du gjør. Vet du hva? Jesus, han har utslettet alle dine og mine unnskyldninger. For vantro, det står faktisk noe så forferdelig som at vantro er synd. Har vi synda den da? Jaha, skal vi snakke om synda nå? Ja, da har vi synda hele gjengen, går jeg ut ifra. Men, Jesus kom for å utslette all synd. All synd. Også vantro. Jesus han kom og bare bana vei med alt han hadde, med hver eneste muskel, hver eneste fiber, og gjorde rent bord. Han sa, ikke engang vantro kan du skylle på. Ikke engang det. Ikke engang det skal stå i veien. For at Jesus skal kunne røre ved oss. Og det går an å si rett og slett sånn som den mannen sa. Jeg tror, hjelp min vantro. Vi må en liten tur. Det går bra, du sovner ikke. Nei, jeg bare sjekker. Jeg må jo sjekke, det er jo fort gjort å sovne på et møte. Kjør på. Første kongebok. Kapittel 18. Første kongebok, kapittel 18. Og her har vi vår gode Elia. Et par tre av dere har hørt det før, men jeg tror dere har glemt det, så du skal få det igjen. Her har det da skjedd masse greier. Guds ild har falt, og alt har vært helt fantastisk. Sterke, sterke, sterke møter. Og så, en av problemene er det at i landet så har de da ikke regn. De mangler regn, fordi at profeten han har jo da stoppet regnet. Vi har litt krefter når vi går med Gud. Og så ser vi da i vers 41. Bare for, jeg kan jo ikke lese alt for deg, du får lese resten når du kommer hjem. Elia, profeten, han sa til Akab, gå nå opp og et og drikk. Altså, vent, for jeg hører susen av regn. Det fantes ikke en sky på himmelen. Det fantes ikke antydning til at det skulle regne på noe vis.
Men profeten han sier, jeg hører susen av regn. Han hører noe i sin ånd. I det usynlige så hører han susen av regn. Da gikk Akab opp for å ete og drikke. Men Elia gikk opp på toppen av Karmel og bøyde seg mot jorden med ansiktet mellom knærne. Kan du se det for deg? Denne gudsmannen, han går opp og han går til sides. Han går til lønnkammeret. Han går innenfor Guds trone. Han stenger ut alt annet. Han har faktisk en merkelig bønnestilling. Han har ansiktet mellom knærne. Jeg tror ikke så mange av oss klarer det. Vi er ganske voksne. Jeg tror vi er ikke fullt så myke i kroppen, kanskje. Men det er en bønnestilling som stenger alt annet ute. Alle forstyrrelser, alle inntrykk, alt som alle rundt kommer. Ja, er du sikker på at Gud sa sånn og sånn? Han bekjenner at susen av regn kommer, og så går han til sides med Gud. Og så holder han ansiktet mellom knærne. Det er en bønnestilling som bare fokuserer alt på å lytte på hva Gud sier. Og så skal vi lese videre. 43. Så sa han til tjeneren sin, gå opp og se mot havet. Gutten gikk opp og så utover, men sa, det er ikke noe å se. 7 ganger, sa han, gå dit igjen. Igjen? 7 ganger? Nå er jeg i vers 43. Kan du tenke deg hvordan denne mannen, han sitter da i en merkelig stilling, og denne tjenergutten får beskjed om å gå og se, og han ser ingenting. Ja, men det var da, nå synes jeg du er litt fanatisk, det er ikke noe regn her. Jeg må gå og se en gang til. Ja, ok da. Jeg ser ikke noe bønnesvar, jeg kan gå en gang til. Og kommer tilbake, ja, nei, det er ikke noe regn. Jo, gå og se en gang til. En gang til. Enda en gang til. De fleste hadde sluttet på gang nummer 2 eller 3. Det skjer jo ingenting. Nå har jeg vært til forbønn flere ganger, det skjer jo ingenting. Vers 44. Den 7. gangen sa gutten, se, en liten sky, så stor som en manns hånd, stiger opp av havet. Ja, det var jo ikke mye å skryte av. Ikke mye regn av det der. Da sa Elia, Guds mann, gå opp og si til Akab, spenn for og far ned, så regnet ikke skal hindre deg. Og i en håndvending mørknet himmelen til med skyer og storm, og det kom et sterkt regn. Og Akab kjørte av sted for Israel, og for til Israel. Da kom Herrens hånd over Elia. Han bandt opp om seg og sprang foran Akab helt til Israel. Jeg liker å ha med det siste verset der, fordi at det er 21 kilometer. 21 kilometer sprang denne profeten. Foran, altså. Kjære vene. Det er kraft, altså, når Gud kommer over oss. Men profeten, han handlet på noe bare han hørte. Han hørte susen av regn. Han gikk til sides med Herren og sendte bare tjenestegutten ut innimellom bare for å. Og den 7. gangen så var det jo bare sånn pitte liten en liten sky på størrelse med en manns hånd. Hva er det for noe? Kan dere si, ja, der er bønnesvaret mitt. Det ser jo ikke akkurat ut som regn da. Liten sky. Men profeten talte ut. Der er det. Der er det. Det tar jeg. Den ene, lille, pitte lille der, den tar jeg. Og jeg tar den med begge hendene. Og i det øyeblikket, han sa det, så mørknet det til, og så ble det full regn. Masse regn. Så ble det full fart. Han greit tak i det lille, pitte lille frøet. Det lille sennepsfrøet. Den pitte lille tingen han faktisk kunne se. Etter 7 ganger,
den lille der, og så bekjente han det, han talte det ut, og det ble sånn. Og jeg tenker, hvor mange ganger har jeg sett den lille skya og bare gått forbi og tenkt, nei, det der vel ikke... Hvor mange ganger har Gud forsøkt å stoppe meg opp og vise meg noe? Og jeg bare har gått forbi og tenkt, nei, det der jo ikke... Det var en dame som... Mannen min da, Bjørn, og jeg, vi ba for. Det skjedde veldig mye med, så vi kan ikke ta hele den runden der. Men i hvert fall, hun ble veldig helbredet. Veldig helbredet. Det veldig moro. Men kjære venn, ikke dett ut Solfrid. Jeg blir så glad når jeg hører folk har fått sånne. Hun var en veldig kraftig smertepasient. Men i hvert fall, så... Hun ble helbredet for masse forskjellig, og så var det det som sier av det at ja, men, hun hadde, den ene foten var faktisk kortere enn den andre, og dette hadde legene finnet ut. Så dette var jo påvist da. Men hun turte ikke å spørre om noen kunne be for det, for hun hadde sett på TV dette her med at noen ba for sånne som hadde, liksom de ba for beina, og skulle liksom beina vokse ut, og det greiene der da. Og jeg må jo si, jeg synes det ser merkelig ut. Jeg synes det litt sånn rart, jeg synes det egentlig. Så, men Bjørn og jeg, vi litt gale vi da, så vi sa at er du villig til å eksperimentere? Kan du være vår prøvekanin? Kan vi prøve? Altså vi sa ikke, åh, Gud har talt, altså vi sa ikke noe sånn, vi tenkte, ja, vi bare, ja, kan vi prøve? Ja, så det kan vi, ja. Så hun satte seg jo til på denne stolen og... Og, for man skal jo liksom, man skal jo sette seg godt og hvile, helt avslapp og sitte godt på en stol, sånn at man på en måte ikke sitter og vagler og sånn. Og så skal man da, så er det da en som tar hendene og på en måte holder beina, så de hviler i hendene på den som ber. Og min Bjørn han tenkte, ja dette må vi jo prøve, det har vi ikke gjort før, så det må vi jo undersøke. Så han holder hendene, så holder beina hennes da, og jeg står jo ved siden av. Og så ber han da, ganske kort, ganske presis, om at begge føttene skal bli like lange. Og så sier hun plutselig stopp. Og vi tenkte, oi kjære, nå har vi gjort noe gærent. Nå, hva skjer? Så sier jeg, jeg fikk et bilde. Jaha, sier jeg, hva var det for noe? Ja. Jo, nei, hun var akkurat som hun så at det skjedde noe. Men hun turte ikke helt å tro på det. Og så kjente hun en pitte liten sånn. Altså, det blir på en måte her. Oi, her. Hun kjente en pitte liten bevegelse. Veldig liten, altså. Det var sånn nesten så du kunne gå glipp av det. Og vi var jo like gale, vi som tenkte, ja, du får sjekke det da. Og jeg tror ikke hun trodde så mye, jeg tror ikke vi trodde så mye heller. Så reiser hun seg opp. Og så begynner hun å gå. Og så hører vi på den her, det beinet da, som egentlig da var kortere. Så når hun går bortover, så hører vi dunk, dunk. Dunk. Ja, verden er jo rar lyd. Ja, og det syns hun også, for hun syns hun gikk så rart. For hun hadde, siden hun var jentunge, så hadde hun alltid på en måte hadde haltet. Plutselig nå så påstod hun selv at siden beinet hennes nå var samme som den andre, så ble det den her dunkelyden når hun gikk. Og hun sjekket hoftene sine og bekkene og bare, nei, så rart! Det kjennes helt rett ut. Hun handlet på den pitte lille skyen. Den pitte lille. Så våget å reise seg opp og teste ut. Det var det lille sennepsfrø. Det var den lille skyen. Det var den lille. At hun hadde prøvd gang på gang på gang å bli bedt for. Prøvd gang på gang så mye.
Og plutselig så var Gud der. Og hun tok det. Og vi har sjekket det. Det er jo nå, hvor lenge er det siden vi var der da? For vi, man blir jo nesten litt sånn at man tør nesten ikke å ringe og sjekke det. Liksom, hvordan går det? Og man tenker, åh, tenk om det er liksom fortsatt. Rapporten den at du er fortsatt like bra i bekkenet. Du er fortsatt like bra, altså begge beina fortsatt fort, nå går han normalt. Og denne dame hadde jo da, hun var jo smertepasient og skulle egentlig opereres, og operasjonen avlyst, alt i orden med den dama. Hun har kunnet kaste alle medisiner. Og bare normale sånn at man er voksen og litt sånn, at man er litt sånn i muskler og sånn. Men alle plagene borte. Jeg tenker, hvor mange ganger overser vi den lille følelsen, den lille at jeg synes kanskje kan det være. Og hvis det virkelig, det kan jo hende at det faktisk Jesus som pirker borti deg. Og hvis du griper det med begge hendene, så kan alt skje. I dag din dag. Hver dag din dag. I dag frelsens dag. Jesus på møte. Jesus her. Og Jesus han ønsker så mye mer enn deg. At du skal bli frisk. Han ønsker så mye mer enn deg. At du skal bli fri. Han ønsker så mye mer enn deg at du skal utrustes. Du tror du har lyst til det her? Tror du ikke Jesus lengter så inderlig etter å få lov å berøre oss? Det sitter mennesker her som faktisk har blitt berørt av Jesus, og som har blitt satt fri fra ting. Som har vitnesbyrd som nok kommer til å komme mer på banen etter hvert. Det finnes folk som har hatt vitnesbyrd i årevis. Og det finnes også ferske vitnesbyrd i denne menigheten, hva Gud har gjort. Men det er noe med å gripe tak i den lille. Den lille. Kan det være Gud? Og i går når jeg tenkte på dere, og ba og tenkte på egentlig alt dette her med hvor mange behov det i menigheten, og jeg kunne kjenne hvordan det grep tak i hjertet mitt. Så kjente jeg på, så skrev jeg faktisk opp alle de diagnosene jeg vet om i dette rommet. Så la jeg det inn i Bibelen min. Så ser jeg at Jesus, jeg inviterer deg inn i hver eneste diagnose. Jeg vil at du skal gå inn i hver eneste diagnose. Jesus, jeg inviterer deg inn i hver eneste diagnose. Til å gjøre det du best på. Det bare Jesus som kan helbrede. Det bare Jesus som kan sprenge den cella du sitter i. Det bare Jesus. Og ingen andre. Og hvis jeg kan føre deg helt opp i ansiktet på Jesus, hvor det bare han, og bare han som får ære. Ikke at du har bedt og fasta og tryggla og alt det greiene der, så du kan liksom skrive en bok om det. Hvor det bare Jesus. Og bare nåde. Og bare hans kjærlighet som skyller over deg og setter deg totalt fri. Sånn at du priser kun Jesus. Ikke hvem som la hendene på deg, eller hvem som ba for deg. Men det bare han. For han skal ha all ære. For alle ting, alltid. Han ga meg et par, tre forskjellige sånne ord. Men jeg vet ikke, altså, jeg tenker jeg er såpass...
Jeg går ikke sånn og sier at liksom, så sier Herren. Jeg gjør ikke det, for jeg synes det blir litt merkelig. Men jeg går på innskytelser også. Enten tar du det, eller så tar du det ikke. Men selv om ikke jeg nevner noe som du opplever er din diagnose, så betyr ikke det at ikke Jesus ser deg. Det har ikke noe med det å gjøre. I det hele tatt så kan han bare at jeg hører litt dårlig. Det kan være mye sånn. Men det første ordet jeg fikk, som bare var oppe i hodet mitt med en gang når jeg begynte å tenke på Jesus, var, og det var sånne ting som ikke jeg visste om noe diagnose eller noe som helst. Så jeg tenkte, ja. Jeg får i hvert fall skrive det opp, tenkte jeg, så har jeg det. Så har jeg det i hvert fall skrivet opp. Og det er rett og slett plager i forbindelse med arrvev. Jeg vet ikke hva slags skade du har hatt, eller om det har vært en operasjon, eller hva det er for noe, men det er smertefullt på grunn av sammenvoksinger, på grunn av arrvev. Og det kan være grusomt smertefullt hvis noe har grodd feil. Og hvis du kjenner at ja, det her kan jo faktisk være meg, så vil jeg at du skal strekke hjertet ditt ut mot Jesus. Jeg vil at du skal løfte fokuset ditt rett i ansiktet til Jesus. Og si, Jesus, den er min sky, den tar jeg. Det er min. Det er min helbredelse. Du har sett meg. Du har hørt meg. Fordi at, selvfølgelig kan vi be for deg, og det kommer vi til å gjøre også, men det viktigste er at du går til Jesus. Alle som kommer til ham, de får. Og så er det, jeg har noe skrivet opp, altså jeg får jo bare si det, så får vi se, enten er du her eller så er du ikke. Men det er plager i håndleddet etter en gammel skade. Det på en måte at som det sitter i håndleddet på en av sidene, men det er en gammel skade som aldri på en måte, aldri ble helt 100%. Den her gamle skaden, den innimellom så verker det, innimellom går det greit, men ellers så er det, det er liksom en sånn, innimellom så merker du at det er der. Og jeg vil bare fortelle deg at Jesus ser deg. Han vet. Han ønsker å gjøre noe med det. Når han minner noen på det, så er det fordi han ønsker i dag å gjøre noe med det. Det er derfor sånne såkalte kunnskapsord kommer. Det er fordi at i dag er din dag. Og da er det viktig at du handler på det. Og så er det, tenkte kjære venner, denne her har jeg vel finnet på selv, men det får ikke hjelpe. Det er rett og slett en sånn stikkende smerte i det ene øret. At plutselig så kommer det liksom en sånn skjærende, sånn, akkurat som på en måte du får en syl eller noe sånt, plutselig så er det en sånn som gjør vondt, og så er det borte igjen. Men det er sånn, plutselig så bare kommer det, og så er det borte igjen. Og jeg vet ikke om det har noen forbindelse med noen ting, og det skal ikke jeg analysere, men hvis du kjenner at dette her er noe du kjenner igjen, så la Jesus få lov å invitere Jesus inn i den diagnosen. Inviter han inn i problemet. Inn i det som plager deg. Det er en sånn rar, stikkende smerte som kommer i øret, som nesten går inn i kjevebeinet noen ganger. Og så er det faktisk noen som har et problem med en av tærne. Jeg er jo så dårlig på disse her tærne i forhold til, men det er på en måte på utsida av foten. Så er det på utsida, hvis dette er foten, så er det på denne siden her. Det er på utsida av foten, og det går liksom ut på denne siden av foten. At det er noe som er ubehagelig der, sånn at du sliter litt med skoen, og det klemmer litt, og det er litt ubehagelig. Så det er de tingene som jeg ble minnet på i går, og hvis du vil ha forbønn for det, så må du gjerne gi et tegn på det. Det kan hende det er andre her også, som opplever at Jesus minner dere på ord og setninger og ting, og vær så snill og del det og gi det, for det skaper tro. Grip tak i det lille sennepsfrø, grip tak i den lille, ikke gå der og tenk at nei, det er liksom en kobberhimmel over deg, eller at jeg har ikke adgang inn til Faderen. Husk på, forhenget er revnet. Himmelen er åpen. Jesus har betalt prisen. Jesus har banet veien. Jesus er veien.
Jeg tenker vi kan ikke gjøre så veldig mye annet enn å bare legge ut den røde løperen for Jesus og si kom. Og så kan vi be for og med hverandre, men du må gripe tak i den lille skyen. Det din oppgave. Så kan det ene være sånn som jeg fortalte om i går, ikke sant? Så gikk det litt tid. Helbredelsen startet når du var i Guds nærvær på gulvet der. Og så når... Så ble det bare mer og mer og mer og mer ettersom tiden har gått og dagene har gått, så har Gud faktisk bare fortsatt å helbrede. Og nå er han nesten 100% smertefri. Jeg sier nesten 100%, for det er bare tuff, for hun sier selv at det, er liksom, at det ikke er 100%, men jeg har en inntrykk at det er i hvert fall minst 95% smertefri, og hun er underveis. Og det synes jeg, altså, hvis du er, altså, hvis, når du har vondt, hvis du har 50% mindre smerte, så er det halleluja. Så nå går vi over i den biten som heter ettermøte. Og nå vil jeg at du skal være aktiv. For mange ganger, ja, du skal få lov. Mange ganger så er vi så opptatt av oss selv. At jeg skal ha, jeg skal ha, jeg skal ha. At vi glemmer at det er veldig vanskelig å få noe jeg lokker han. Så hvis du gir noe til andre, så hender det faktisk ganske ofte at du plutselig så får du det selv. Så det å be for andre, legge hendene på andre og gi det du har, så kan det hende du selv bare plutselig oppdager at «Oi, nå ble jeg frisk selv uten at noen ba for meg». Arne. Du må ta høyt, for det er folk som ikke er helbredet enda fra øra. Ja. Men den som det gjelder, det vet godt at det gjelder det som. Men jeg vil bare si, ikke gjør det du tenker å gjøre. Bare legg det for Gud i stedet. Ja. Ikke gjør det. Tenk deg også om. Legg det for Gud. Amen. Amen. Hørte alle det som ble sagt? Ja. Bare forsikre meg om at alle har hørt. Er det noen flere som tenker at de har fått noe som de har lyst til å dele? Husk nå, hva har du i huset? Du har det, skjønner du. Høyre håndledd. Høyre håndledd, Sirid. Takk, Jesus. Da går vi over i ettermøte, som sagt. Og så gir du tegn hvis du ønsker forbønn, eller du kommer frem. Og så husk på det her med at vi er ikke tilskuere i Guds rike. Vi er ikke tilskuere. Vi er kalt og utvalgt til å berøre mennesker. Så kom i Jesu navn. Amen. Come to the water. Come to the water.
Good to